Så det blir overhodet ikke riktig å øve på å kalle meg for Kaptein Sabeltann, men hiv ohoi, i dag skal vi på skattejakt. Riktig god dag alle sammen, hjertelig velkommen til hvilket navn mitt han er Fredrik eller Nordavind. Det er kjempehyggelig å se deg. I dag skal vi ta oss dra på skattejakt i GTA 5. Jeg gleder meg utrolig masse til det, rett og slett for at dette utfallet her kommer til å bli ekstremt, for at jeg trenger cash. Og dette oppdraget her, eller skattejakten, den gir meg masse cash, og jeg gleder meg så sinnssykt masse til det. Du får da huske å legge en stor tommel opp på videoen her, og du får ta også, vær snill, ta også følg meg på Instagram. Mitt brukernavn er Nordavind med 0L som dere ser her, så vær snill å pause videoen. Og vær snill, ta gjerne også og skanne Snapchat-koden min her nå, så får du med hva jeg legger ut på Snapchat. Ta oss gjør det med eneste gang, du får også linka inn i beskrivelsen til det. Ta også Johnny Storming Gang på GTA 5, som er da mitt crew, og selvfølgelig Nordavind Discord. Så akkurat kom jeg inn her i terabyte min nå, hvis vi da så åpner telefonen, for her har vi da fått en e-mail, som hvis du har spilt GTA 5 før, så har du garantert fått en sånn e-mail som her også. Den er selvfølgelig sendt til meg, og her er den fra Wandelinde, at ifind.com. Use the photograph in this mail to identify the location of the treasure. Så vi skal ta oss her i dag. Så skjer det to fjelltopper der nå, og det er et gjerde foran her. Så det her ser ut som det er på et eller annet utsiktspunkt, eller at med en vei, eller noe lignende. Så det er akkurat det vi skal ta oss her nå. Vi skal altså dra dit. Nå ser jeg at det er midt på svarte natta, men det går helt fint. Vi tar bare oppressoren her nå, og så kjører vi på, og så drar vi dit med eneste gang. Yes, skal vi se. Let's go. Får vi bare se på hvor det er. Jeg mener også at hvis vi kommer oss ut her nå, så har vi muligheten til å finne på mappet, eller sånn noen clue, et sånt spørsmålstegn da. Vi skal ta oss og gjør. Så hvis vi tar og kjapt, men ikke minst her nå, får opp mappet, så må en gang jeg kommer inn her nå, det tar lang tid å loade opp til online, men nå snart så bør du vel ta oss og gjøre det, det er nydelig. Så kan vi ta oss og gå opp mappet her nå, og så ser vi langt oppi her, så har vi et klu som er her nå, så jeg er sikker på at det er omkring her nå. Jeg er sikker på at det er midten en plass, med mindre, jeg tror i hvert fall det. Kanskje det er akkurat på den der også, I don't really know, i forhold til det. Ok, skal vi se, vi har en kompis her nå, Elias, halla kompis. Det er utrolig fett, altså jeg digger det at når dere er hjemme, og... Elias, det er min terabyte! Er du gæren, eller? Du velta terabyte min, din gærning! Du velta terabyte min, og så stikk du opp! Daven, hva skal jeg gjøre med, Kiss? Hva skal jeg gjøre med? Your terabyte has been moved to a more suitable location. Ja, skjønner jeg godt når Elias ikke klarer å kjøre fly her. Så tenker jeg det enkleste for meg er jo egentlig bare å bruke den motorsykkelen her, for den er helt genial. Men det kunne kanskje vært litt artigere å kjøre stormbrett, for jeg synes det blir fetere å kjøre bil egentlig i spillet her. Jeg synes det her blir, det blir veldig, veldig, veldig enkelt å akkurat bare kjøre fly eller helikopter eller det her fantastiske, plagsomme og irriterende drittmotorsykkelen her, noe som absolutt alle sammen bruker, som alle sammen irriteres over. Alright, så vi begynner å nærme oss oss det her nå. Det er vel ikke noe i omkretsen her. Det er jeg veldig sikker på, siden at ettersom det var den fellene her. Så vi skal vel bortimot her en plass, tenker jeg. Det er vel en eller annen greie som er her. Begynner å nærme seg. Her ser jeg i hvert fall en papirlapp på her nå. Skal vi se, hva er det her for noe? Hva står det her nå? Treasure, Thor, or family apart? It ain't here, no more. I moved it. You fuckers will never find it. Alright. Alright, alright, alright. Spennende. Veldig spennende. Han er spennende greier også. Oi, i alle dager. Ja, du da, for å si det topp. Du er klar for fight, du. Der da, sjekk her da. Her er grevet, du. Her er grevet, du, med stormelungen på, du. Nydelig. The treasure was moved. Pin and investigate the remaining clues to reveal the location of treasure. Ja, men kom inn da. Der da, takk. Det er ganske problemet med å faktisk åpne den her også. Eller ikke åpne den, men å faktisk ta oss og få den opp. Skal vi se nå, hvor mange spørsmål har vi nå? Vi har to stykker. Ok, vi har en borte der, og så har vi en borte der. Tenk at vi tar den her først da, den som er bak her. Ok, Elias, for da så blir det hit da. Kjør på, let's go. Gå igjen, kompis. Kjør vi hit. Så ser vi hva det er her. Det er virkelig spennende, ass. Dette er faktisk artig, jeg synes det er veldig artig. Jeg synes dette er skikkelig kult, jeg har inkludert dyr å spille her også. Kan vi se her nå, om vi kommer oss videre, om hvor det her er igjen, da synes jeg det som er så artig, da har vi gjort det jeg føler, vet. Jeg vet jo om det her er noe som kan pågå, bare pågå, pågå, liksom få hele tiden, men jeg tror kanskje vi gjør det en gang, og så er det bare ferdig med det. Jeg vet ikke, jeg har ingen mennesker anser. Men hvor er det her, da? Skal vi se, det er rett under her, det er vel ikke på toppen. Det er vel kanskje på nedsiden, tenker jeg, kanskje nærmere her nå. Search area for treasure, aha. Er det noe greier her? Her vet du, her har vi noen grotte greier. Her har vi noen grotte greier. Woo! Alright. Spennende. Sjekke her da. Ja, sjekke her da. Hva skjer da? Hva er det som er begravd levende her? Ok.
Da var alle funnet å finne en død person. Denne greien har vi en av tre clues. Kult. Da vet du i alle fall det. Wow, wow. God damn. Det er så rasende at det er helt sykt. Så vi begynner å nærme oss. Det er rett bort til lia her. Kanskje det er en drukna person. Altså, I don't really know. Vi får se. Aha. Skal vi se. Her er nødlagte greier. Det er vel ikke noe her. Kanskje det her, jo da. Det er det jeg sier. Nå hører jeg også det sånn chimes også som... Høres godt her nå. Her, vet du. Er det her? Jo da. Det er rett, det er spaden. Det er spaden, og så blod. Ok. Denne greien. To av tre. Treasured clues discovered. Denne greien. Og så kjører vi på. Kjem oss videre over her nå. Sisten er vel rett opp i lia her. Den skal være nærme en eller annen love, hvis jeg ikke husker helt feil. Der da. Jeg trenger ikke være lov, men jeg vet at det er mye lova og sånn rundt i området her. Som da det... Jeg hører den her. Jo da, Elias har funnet den. Elias har funnet den. Hey, nice! Hva hører jeg for noe? You there? Solomon asked us for a favor. Ja. Some of his pals are out of town and want to come to the club. Ja, må du være så snill. Kan du drite dere? Fucking hell, alright. Ja. Well, we'll have a sad Solomon on the decks. Ja, så må vi selvfølgelig ha en ring da. Ok. The clue is obstructed by a vehicle. Clear the obstruction. Ok. Må bare back off da. Skal bare her, kom hit. Kom hit. Nei, jeg har ikke fått 250.000 nå. Jeg har ikke gjort det. Jeg må... få revolveren. Der da, nå. Sånn. Det er jo ingenting her, da. Alright, jeg fant i hvert fall 3 av 3. Denne er. Og da skal jeg få... få våpne, eller 250.000, eller hva enn det i hvert fall skal gi meg. Ok. Og så den siste er... Hvor er den siste, da? Skal vi ut på en øy, eller hva greia? Tror kanskje vi skal... Ok, vi skal rett på det her, da. Ok, denne er. Skal vi... Åh, hvor toget? Kødde er på togsporet. Oh, god damn. Ikke kødda. Ikke kødda. Men det var voldsomt da. Artig at faktisk toget kjenner av ut. Jeg tror jeg er på toppen her da. Ja da. Selvfølgelig er jeg på toppen her. Selvfølgelig på toppen her nå. Her ligger jo seriøst Pat og Matt. Han er pumpel og pilt. Ja da, boys. Beklager. Åpne chest. Få se hva som er her da. Sjekk hva som er kista her. Det må jo være revolveren som jeg skal ta, altså da. Ja da, her har vi en. Her har vi, vet du. Der har vi våpen vår. Ja, vi bare flyg. Ja, rett. Bare flyg og løs lufta. Nice. Og da, vet du. You know on the double action revolver. Kult. Og da skal vi ta oss og fullføre noen greier. 50 eller 60 headshots, man. Ok, den er greien. 50 headshots med double action revolver til å get a reward. Ok, nydelig. Og da må jeg få 50 headshots, man. Den er greien. 50 sykere, ja, det er jo, det er jo en god del. Hvor kan vi finne mest mulig folk, da? Altså, I don't really know. Vi må kanskje komme oss til byen eller noe sånt. Det tenker jeg det lurer seg, så vi skal komme oss inn til byen. Mhm. Alright. Da tenker jeg den nærmeste byen som kan ta oss og komme oss til, det er jo den borte her. Men om det er mye folk der, det er jo liksom det store spørsmålet. Altså, jeg vil ikke beskytte meg å si at det var så veldig mange rundt her i området her, eller. Men det jeg kan ta oss og gjøre, da, det er at det kommer jo til. Altså, uansett om jeg kommer til å ta folk og se, de kommer til å stikke av. Hvis jeg starter her nå, da, med i alle fall bestemor nummer 1 her. Skal vi se, der har jeg førsten i alle fall. Også nummer 2. 2. Og 3. 4. 5 Der da. Ikke Elias. Og 6. Og 7. Nei, vet du, nå er det noe for penger. 8. Nydelig. Nå kommer politiet også. Nei, men skal jeg på tall? Skal jeg? Jeg er bare på å skyde folk her helt. Jeg må 50 år ikke på teller. Og så kjenner jeg seg ut en gærning her. Bestemor, ass. Det vet du. Så kan politiet begynne å komme med en gang. Og det er det enkleste hvis politiet kommer nå, så bare tar jeg med en gang. Men vi flater for en syk revolver, ass. Det vet du. Nå er vi bugget her. Nå er vi bugget. Nydelig.
Altså, jeg vil jo se aimen egentlig ganske bra, da. Den er ganske brukbar egentlig spesielt til å spille her. Kanskje ikke det aller beste generelt, liksom, men altså, den er jo ikke så dårlig. Jeg vil jo se at jeg traff jo ganske greit, da. Så hvis sånn kompisen min klarer faktisk å... Klarer å ta til helikopterne, så blir jeg veldig, veldig glad. For jeg tror helikopterne kommer til å slite litt med. Kom igjen nå, treff hodet, treff hodet. Kom igjen nå. Ohoho! Sjuke! Jeg er for sjuke å spille, ass. Jeg er for sjuke å spille her. Ja, dere har cover, det er ikke det. Jeg har ikke cover, det her er jo feit, da. Det her er skikkelig feit når dere har cover, kompis. Jo, halla. Herren var ikke dum. Herren var ikke dum. Herren ble likt det. Herren var jo sjuk, ja. Jeg kan ikke skyte noe for han, da. Jeg kan ikke skyte noe i det hele tatt for han. Men vi flater for en stormbil. Det her måtte jeg ha den sjukeste, den fete stormbilen han har skjedd. Det er sånn no joke, liksom. Det var dritfett. Ok, jeg tok det egentlig ved en, jeg tok også ringt Lester, for nå ble det veldig mange, spesielt når det kommer så sinnssykt mange, og helikopter er jo absolutt det verste. Jeg er litt usikker på hvor Elias akkurat skal nå, men det kan jo helt fint. Skal jeg kanskje gå ut av her, eller I don't really know. Det som er greit er at hvis jeg kommer opp på Hollywood Boulevarden, så får jeg bare ta seg knert av så mange som noen mulig her. Eller kanskje her. Eller kanskje her. Vi får se. Skal vi se nå, vi må bare komme oss opp her. Vi må bare komme oss på en plass hvor det er litt mindre, eller hvor det er mer folk, hvor det er mer sannsynlig, liksom, for at jeg klarer å få til å ta ut noen. Dette er jo perfekt, du. Dette er jo seriøst perfekt. Ok, er du klar, folkens? Er du klar? Der. Herregud, det går an. Nå burde jo folk komme her nå. Nå burde folk komme her med en siden. Nice. Kom igjen nå. Det kan ikke være så mange her nå. Det kan umulig være mange her nå. Altså, nå har jeg tatt en god person der. Han ser ut som spawner som gjør at han bare glitcher ut av bilen, liksom. Der vet du, der klarte du det. Woohoo! Nydelig. 250 000 lettjente kroner. Nydelig. Skal jeg fære deg, da fikk jeg 50 stykker også. Fett! Ok. Og så enkelt, folkens, var jeg. Så enkelt var det å ta ut 50 personer med en revolver etter en enkel og grei crusher rundt. Så vi begynner å nærme oss varehuset her nå. Jeg lurer på om har vi egentlig en til her nå? Nei, vi er bare meg og Elias som er i lobbyen her. Ok, ja, men det er nice. Det er kult. Det er fett. For da kan vi ta oss level 2 bare uten at folk står her på spring. Ikke spring etter noen som kjører etter oss med bil og den der forferdelige motorsykkelen som er på å skyte missile hele pakka og som skal prøve å drepe oss. Det er jo den aller verste. Sånn assen sier det som det er faktisk den verste. Nei, kult. Da kan vi ta oss bare bale inn her, og så kan vi ta oss og eksporte og selge videre to biler. Det er jo faktisk det feteste da. Skal vi se, vi har jo en god del biler til her nå, så jeg henter en god del andre. Bruker som regel å gjøre litt offline, ikke offline, men off-cam arbeid her nå, bare for å få tak i mer cash. Så da kan vi ta oss og logge oss inn på PC-en her nå. Så skal vi ta oss og trykke på access her nå på enter, og så skal vi ta oss og sort by value. Da er vel der en som er dyreste. Explore på den på 40.000, og explore på den her også. Trenger jeg en sports... Aha, du må... Ok, jeg må få en rekobis min til å komme inn hit, da. Det er det jeg må ta oss og gjøre, så derfor må jeg heller ta oss og klikke på... Skal vi se nå? Ta oss og klikke på invite to warehouse, to vehicle warehouse. Og så må vi bare få Elias til å komme inn her nå, og så kan vi da starte en export... Greier her nå for å få med cash. Her er vi, Elias. Nå kommer Elias inn her også. Halla, Elias. Vi tar oss ekstra som flyter her nå, så tar vi oss og prøver igjen her nå. Så tar vi value den og den. Export. Og så tar vi selvfølgelig den aller dyreste. Da må vi ta oss og fikse denne på den. Tracker. Tar oss og fjerne den. Plate. Skal vi ta selvfølgelig... Ta svart da. Ta den mørken. Respray. Hva er det farger jeg fer på den her da? Altså, jeg liker veldig godt svart fargen her nå. Men hvor...
Det har mulighet til å si det sånn, ja. Hvit ser jo ganske fett ut da, men jeg tenker jo sånn, kanskje skal vi prøve... Kanskje vi prøver blå, da? Altså, hvis vi har en annen fet blå farge, liksom. Prøve stormerblå, liksom. Crawlblå, da. Altså, hvis vi tar den for eksempel i ultrablå, da. Ultrablå ser jo dritfett ut. Secondary color. Ta bare vanlig... Mørk, svart, fungerer det. Han fikk en fett spill da. Eller kanskje han fikk en fett spill da. Ok, jeg må bare se nå. Ikke... Crash. Ikke crash, ok? Ikke gjør det. I det hele tatt. Nei, nei, altså, jeg er sant til crash her nå. Jeg er sant til crash. Første sant til å gjøre nå, sikkert crash. Men det er fet bil da. Det er faktisk vilt hvor fet bil det her er. Jeg digger dere biler her også. Det er så mange biler jeg generelt digger i GTA 5. Men utseendemessig så tenker jeg at dette er faktisk en av de feteste bilene. Og det verste, vi skal jo faktisk opp her også. Ok, men det er greit. Vi skal til sikkert en sånn rikingstrøk oppi her også. Det er greit. Det er veldig greit også. Så får vi mest mulig cash. Her med at jeg og kjære Elias her nå får 100 000 hver. Og det er ikke klart på oss. Det er en veldig, veldig bra sum. Veldig fin måte på at vi begge oss får litt cash oppå. Skal vi se her nå. Ja da. I know. Så skal vi inn her, skal du da? Jo da. Selvfølgelig så var det du som kjøpte deg bilen her. Vær så god. Vær så god, kompis. For det er syke bil her som jeg selvfølgelig har lånt fra en kompis som du skal få. Det var 100 000. Enkle 100 000 her nå. Og så kommer Elias. Her vil jeg sitte. Her vil Elias. Inn her, Elias. Inn her. Inn her. Der da. Fett. Kult. Og nye 200 000. Hæ? Det er ikke det. Det er ikke ille, ass. Det er ikke ille. 200 000. Enkelt og rett. På denne videoen her så er det seriøst laget nesten en halv million, da. På bare videoen her. Ja, det er sjukt. Det er faktisk sjukt. Det er faktisk veldig, veldig sjukt, da. Ja, det er dritfett. Det er dritfett. Det er sjukt mye cash. Det er sjukt mye cash. Jeg vil si tusen etterpå så på videoen her. Tusen etterpå takk til Elias også som er med. Ta gjerne også bli med du også. Bare ta også join en av lobbyen der jeg er inn. Du får gjerne ta også følge meg på Snapchat og Instagram, ikke minst. Så får du ha en fantastisk fin dag videre. Like videoen, kommenter, abonner på kanalen hvis du allerede ikke gjort det. Snakkes vi veldig snart igjen med en ny video. Ha det godt.